God morgen. Ja, dat. God morgen. Og så vi fikk en veldig spike helt til slutt her. Mange som ble med helt til siste liten, rett før forelesningen. Dere fortsatt på tida, da. Det veldig bra. I dag skal vi se litt på funksjoner. Vi skal introdusere funksjoner. Og jeg tenker litt sånn at funksjoner et såpass viktig tema, så jeg velger å fokusere på det i dag, og ikke introdusere noen andre temaer. Blir forelesningen litt kortere, så ja, da blir det sånn. Men det viktig at funksjoner synker inn før jeg begynner på noe annet. Ja. Skal vi se. Hvis vi går til PowerPointen min. Så skal vi snakke litt om funksjoner. Vi skal se litt på hva vi gjorde sist. Hva en funksjon? Hvordan bruker vi en funksjon? Og så skal vi lage en sånn der hundeår til menneskeår-kalkulator til slutt med en funksjon, eller med hjelp av funksjoner. Hva gjorde vi sist? Vi fullførte spillet som vi jobbet litt med. Jeg håper dere fulgte med på spillet, selv om dere kanskje ikke plukket opp alt som skjedde der. Kanskje de viktigste temaene å ta med seg derifra var jo dette med at vi kan ikke bare anta at brukeren gjør som vi sier. Vi må håndtere tilfeller der brukeren skriver inn et eller annet rart. Sant? Så, og det kan vi oppnå med if, else og elif-setninger. Så det i hvert fall viktig at dere klarer at dere fikk med dere det. Og litt sånn bruken av valgsetninger og sånn. Og så håper jeg at det bare var et litt større, litt mer interessant eksempel som vi brukte konseptene som vi har lært så langt. Jeg har ikke obliggen foran meg akkurat nå. Kan dere hjelpe hverandre litt i chatten? Så hvis ikke, så kan jeg svare på den i pausa. Vi så på sudokode. Det introduserte jeg sist gang. Hvor vi på en måte skriver en beskrivende tekst av hva det vi planlegger å gjøre. Det kan hjelpe oss med på en måte få ned noen ideer på arket, ikke sant? Eller i koden vår, før vi faktisk skriver koden. For noen ganger så vi bare sånn, nå skal jeg gjøre et eller annet, jeg ikke helt sikker på hvordan jeg skal løse det her. Da det greit å bare notere det ned, skrive ned oppgavene, bryte det ned i mindre oppgaver, og så skrive det da som sudokode. Sudokode. Vi så på dictionaries, jeg introduserte dictionaries. Det noen oppgaver i obliggen med dictionaries. Så hvis dere føler at jeg ikke har... Jeg føler ikke det kanskje det viktigste temaet å gå gjennom i dybden. Det jeg kan si om det jo at du kan, akkurat som list, så kan du bruke sort-funksjoner for eksempel. Du kan... De brukes på mye den samme måten som... God morgen, ja. Som lists. Vi så på key error, altså hva skjer hvis du prøver å hente ut noe fra en dictionary som ikke finnes i den dictionary. I den dictionaryen, det ligner litt på index error som vi har sett tidligere. Og vi lærte hva none er. None representerer da ikke en verdi. Altså hvis noe returnerer none, så gir den oss ingenting på en måte. Det ikke null, det none, altså en mangel på verdi. Det betyr, det none. Yes. Hvor mange har vi nå? 52. Bra. Så hva en funksjon? En funksjon, den tar en input, oftest, og gir deg tilbake en output. Det den mest tradisjonelle måten å tenke på en funksjon. En funksjon en blokk med kode som kjøres når man kaller på den funksjonen. Man kan gi en funksjon input, kjent som parametere,
eller argumenter, jeg kommer tilbake til det, og funksjoner kan returnere resultater. Og nøkkelordet kan, for den må ikke returnere resultater. God morgen. Det synes jeg en god tradisjon blitt at folk ønsker hverandre en god morgen. Så hva noen innebygde funksjoner som vi allerede har sett? Vi har sett på denne print-funksjonen. Det en funksjon. Function heter det på engelsk. Vi har sett på input. Den har vi sett tidligere. Det en funksjon. Vi har sett disse over, eller disse konverteringsmetoder, eller ja, konverteringsfunksjonene. Som ser sånn ut, hvis du vil prøve å gjøre om en datatype til string, eller int, eller float. Ja, disse har vi sett før. Finnes en også for, boolean. Vi har sett listfunksjonen, som tar og prøver å konvertere noe til list. Vi har sett lengthfunksjonen, som teller antall elementer i en liste eller en eller annen iterable, ikke sant? Så, hva det de har til felles? Vi kan legge merke til at de har disse parentesene her. Det alltid standard for en funksjon. Og de har et funksjonsnavn. Print, input, string, int, float, bool, og så videre. Det navnet på funksjonen. Noen av de kan ta en input, altså hvis jeg sier til input-funksjonen skriv write something. Hvis jeg klarer å skrive riktig, så range er jo noe vi har sett tidligere, ja. Takk for inputen i chatten. Range har vi sett. Veldig bra. Men som dere ser, noen av funksjonene kan ta en input. Sånn som input-funksjonen, det blir kanskje litt forvirrende å ta den som et eksempel, men den tar en tekst som en input, skriver den til konsolen, og så venter på feedback fra brukeren. Ikke sant? Tilsvarende så kan jo print ta en input. Den også tar en tekststreng. Den forventer en tekststreng. String tar en eller annen datatype. Hvis jeg skriver 5 her, ikke sant, så prøver den å oversette den datatypen til en tekststreng. Length tar en liste som input, ikke sant, så man teller elementer i en liste. Og range tar faktisk flere inputs. Der kan vi si for eksempel, gi meg tallene fra 0 til og med 10. Ikke sant? Der ser vi at senderen faktisk 2 parametre, som vi kaller det, eller argumenter. Vi kan til og med gi den et tredje, som denne step-argumentet. Så da ser vi at de funksjonene vi har sett til nå, de tar imot noe, oftest, og så returnerer de noe. Si for eksempel denne string-metoden, eller unnskyld, string-funksjonen her, den tar imot en eller annen datatype, en eller annen variabel, og så gir den tilbake, han returnerer en string-versjon av den datatypen. Så han gir en output, han returnerer en ny verdi. Ok. Så da har vi sett litt på de vi har sett tidligere. Så hvis vi leser det her igjen, kanskje det gir litt mer mening. En funksjon en blokk med kode som kjøres når man kaller på den funksjonen. Og hva vil det si å kalle på en funksjon? Hvis jeg går hit. Når jeg skriver navnet til denne funksjonen, så kaller jeg på den funksjonen. På engelsk så heter det function call. Så det veldig... Veldig likt i norsk og engelsk. Så et funksjonskall, function call. Sant.
Hvis vi holder inne kontroll og trykker på denne print-funksjonen, så blir vi flyttet til det som heter der funksjonen defineres, altså der vi beskriver hva funksjonen gjør. Så det noe som heter en funksjonsdefinisjon og et funksjonskall. Jeg skal komme litt mer inn i dybden på det. Ok. Man kan gi en funksjon input, akkurat som vi så på i de tilfellene her, kjent som parametere eller argumenter. Funksjoner kan også returnere resultater. Si for eksempel printfunksjonen vår trenger ikke nødvendigvis å returnere et resultat, men mange av de andre funksjonene returnerer faktisk et resultat. Jeg beklager, jeg har ikke noen Kahoot til dere i dag. I know, jeg har ikke hatt tid til å lage noen Kahoot. Vi får se om vi klarer det neste uke. Ok. Så. Skal vi lage vår egen funksjon? Vi starter med det. Og da bruker vi denne def. Ikke, må ikke forvirres med def, men def. Så det kort for definere, eller define, ikke sant? Så nå skal vi definere. Vi skal si hva funksjonen vår er. Vi skal definere en funksjon. Vi starter med. Og det gjør jeg sånn her. Jeg bruker denne def nøkkelordet. Og så gir jeg funksjonen min et navn. Akkurat sånn print, input, whatever, ikke sant? Function name. Det navnet på funksjonen min. Og så må jeg ha med disse parentesene, det veldig viktig. Og som med lister og valgsetninger, så skriver vi disse, denne kolonnen her i Python. Så alt som kommer etter denne her nå, som indentert, funksjonen vår. Det funksjonen, det er logikken til funksjonen vår. Så hvis jeg bare gjør en annen print statement inni her, skriver jeg this is my function being called. Ok. Så prøver vi å kjøre den her nå. Skal vi se hva som skjer. Ingenting. Ingenting skjedde. Det fordi det en forskjell på å definere en funksjon og å kalle en funksjon. Dette funksjonsdefinisjonen vår. Det vi sier hva funksjonen vår gjør. Men vi sier ikke når den skal kjøres. Hvis jeg nå skriver function name, og så bruker jeg parentesene, akkurat som med printfunksjonen for eksempel, og kjører denne, så kjøres denne print-statementen inn i funksjonen vår. Og hvorfor det? Jo, fordi at nå kaller vi på funksjonen function name. Den heter function name. Og når jeg kaller på den, så går den til funksjonsdefinisjonen her, og så ser den, hva det function name gjør? Jo, den ber om å printe ut den her. Så når jeg sier kjør denne, så kjøres all koden inn i funksjonsdefinisjonen. Jeg håper det gav mening. Så dette, igjen, dette funksjonsdefinisjon, dette funksjonskall. Vi kaller på koden vår i funksjonsdefinisjonen. Ok. Rekkefølgen her viktig. Det kan jeg demonstrere for dere. Hvis jeg skriver en eller annen kode, og så gjør jeg sånn. Så prøver jeg å kjøre denne. Så sier den, function name is not defined. Det fordi at, husker dere at jeg sa at Python blir tolket? Altså den ser på en linje av gangen. Den på en måte kjører en linje av gangen. Vel, la starte den her da, så sier den, function name, kjør function name.
Jeg vet jo ikke om noe function name. Jeg har ikke hørt om denne funksjonen function name før. Og så går den videre nedover her, og så finner den function name. Men da har den allerede prøvd å kjøre den, så er det en eller annen feil, ikke sant? Så vi må først definere funksjonen vår, og så kan vi bruke funksjonen vår. Sånn. Dette er riktig. Expected blank lines. Åja. Og så forventer de at du skal ha så og så mange tomme linjer her da. Denne PEP 8 styling guiden sier så og så mange tomme linjer rundt her. Viser dere det. Hvis jeg gjør sånn, og hoverer over her, så står det PEP 8 expected two blank lines after class or function definition. Funksjonsdefinisjon. Så han vil at det skal se sånn ut. Da fikk vi en grønn check opp i høyre hjørne, og alt er ok. Jeg håper mange av dere har hentet kaffe og te. Roer ned med litt programmering. Ja. Så rekkefølgen er riktig. Nå har vi sett på noen innebygde funksjoner. Vi har, hva mener jeg med innebygde funksjoner? Altså, de kommer med Python. Du trenger ikke å definere disse funksjonene selv. De kommer med Python, ikke sant? Akkurat sånn print og input og sånne ting. Det innebygde funksjoner. Vi har definert vår egen funksjon. Vi har sett at vi må kalle på funksjonen for at den skal gjøre noe. Og at rekkefølgen er viktig. At vi definerer funksjonen først, før vi kaller på den og kjører funksjonen. Ok. Nå skal vi se på argumenter. Se på lista vår på PowerPoint. Nå har vi sett denne def-nøkkelordet her. Da er vi kjent med den. Def lar deg definere funksjonen din. Si hva funksjonen skal gjøre. Så skal vi se på argumenter. Og denne kalle på en funksjon har vi også sett. Vi skal se på argumenter. Kan du utdype spørsmålet ditt litt rann? Jeg er litt usikker på om jeg forstod hva du mente. Ok. Så det er ikke fullt noe. Nå skal vi se på argument. Så nå starter vi med, vi lager et litt eksempel. Så vi lager en ny funksjon. Denne funksjonen, da bruker vi denne def, dette ordet her, define. Og der skal vi skrive welcome. Det er funksjonen vår. Funksjonsnavnet er welcome. Så er det viktig å huske disse parentesene og kolon og sånn. Nå skal vi skrive hva welcome-funksjonen vår gjør. Welcome, den skal printe ut et eller annet akkurat som den forrige. Det er et ganske lett eksempel, så vi bare begynner med noen enkle prints. Hva er det den skal skrive ut? Jo, den skal skrive ut welcome user. I hope you you're having a good day. Sånn. Og hvis jeg nå kaller på denne funksjonen her nede, kjører programmet, så skriver den ut det som er i den funksjonen. Noen av dere lurer kanskje på hvorfor gjør vi det her? Det ser jo unødvendig vanskelig ut. Kunne vi ikke bare ha skrevet denne print-definisjonen, eller bare brukt denne print-greia direkte? Men, og det er for så vidt riktig, men når vi begynner å komme til vanskeligere eksempler, altså litt mer avanserte og litt større eksempler, så er funksjoner helt veldig nyttig når det kommer til å bruke dette dry-prinsippet, som vi snakket om tidligere, don't repeat yourself, fordi at hvis vi har en eller annen operasjon, noe vi skal gjøre mange ganger i koden vår på flere steder, så trenger vi bare å definere hva det er et sted, og så bruke den funksjonen på flere steder. Okay.
Så, eksempelet vårt fungerer. Nå skal vi bruke et argument, og et argument en verdi vi sender med funksjonen, som kan brukes inne i funksjonen. Så hvis jeg skriver her nå, Tobias, for eksempel, kjører den, så får vi en feil. Og det står welcome-funksjonen takes zero positional arguments, but one was given. På linje 5 her har vi gjort noe feil. Og det fordi at vi har ikke sagt at denne funksjonen skal ta imot dette argumentet. Så da må vi jo gjøre det. Da skriver jeg for eksempel fname. Og så skriver jeg her. Så kan vi bruke denne format-stringen. Legg merke til at den autogenererte denne f-en her, så det en format-string. Og hvorfor heter ikke denne nå Tobias? Vi har laget en variabel her nå, som heter fname. Og når funksjonen kjøres, så tar den imot, så blir den variabelen satt til hva enn dette argumentet Du trenger ikke å importere def, nei, det skal ikke være nødvendig. Det et innebygd nøkkelord. Nettopp. Ok, så det ser ut som jeg kanskje har svart på spørsmålet ditt allerede, jeg vet ikke. Så det vi gjør her nå, da, dette et argument, og teknisk sett så dette en parameter, men de bruker vi litt om hverandre. Jeg bare snakker om disse, det som sendes med, det et argument. Så denne variabelen fname blir satt til denne verdien Tobias, og så kan vi bruke den verdien inni funksjonen vår, akkurat som om det var en variabel som jeg hadde definert et eller annet sted. Sant? Så når jeg kjører denne koden nå, så står det, welcome Tobias, I hope you're having a good day. Og det nydelige nå da, med denne funksjonen, at nå trenger jeg ikke å definere den funksjonen flere ganger, nå kan jeg bare bruke den. Så hvis jeg nå skriver welcome igjen, så kan jeg skrive nytt navn, Hanna. Unnskyld, jeg litt tett i nesa i dag, så jeg snakker litt rart. Hanna, welcome Hanna, I hope you're having a good day. Koden ser mye ruddere ut. Ja. Så det et spørsmål her. Når man skriver en funksjon, kan den funksjonen ha bruk av if, else og elif i funksjonsdefinisjonen? Det som jeg skjønner spørsmålet ditt? Altså inni denne definisjonen her, så burde man sjekke det argumentet man får inn med if, else og elif. Har jeg skjønt spørsmålet ditt riktig? Jeg tror det. Og det helt riktig. Du kan skrive hva enn du vil her inne, så lenge den indentert, ikke sant? Og du kan sjekke inputen, se at for eksempel den har sendt en string og ikke en eller annen, et eller annet heltall eller bla bla bla. Ja. Ja, ok. Nå skjønte jeg spørsmålet ditt. Jeg lurer på om man kan lagre def, altså funksjonsdefinisjonen, i en annen fil og hente den på samme måten som man importerer fra et bibliotek. Veldig godt spørsmål, og ja er svaret, og vi skal faktisk gjøre det etterpå. Så jeg kommer til det, og du skal få se hele den, hvordan vi gjør det. Mattelæreren vår, når vi tok matte her, han sa at det finnes bra og dårlige spørsmål. Og et bra spørsmål, det et spørsmål som jeg kan svare på, sant? Ellers så det et dårlig spørsmål. Alright. Så her ser vi at vi kan bruke denne funksjonen flere ganger når den definert. Ok.
Så nå har vi sett på et argument. Det den her. Det det som vi sender med funksjonen. Det argumenter. Hvis noen sier... hvis noen sier parameter noen gang, det kan godt hende det kommer over ordet parameter, så det navn, det denne variabelen som vi har I funksjonsdefinisjonen vår. Argumentet det du sender med funksjonen. Men de navna brukes veldig ofte om hverandre, at man kaller dette et argument og dette en parameter. Ja, det står noen som har sagt at jeg har lært at det finnes ingen dumme spørsmål, bare dumme svar. Matlæreren min han sa at det finnes ingen dumme spørsmål, bare dumme studenter, sant? Og da fikk han ingen flere spørsmål resten av året. Ja. Så nå har vi sett på argumenter. Vi kan gjøre enda et eksempel med tall som argumenter. Og da skriver vi, vi skal definere en ny funksjon, og den funksjonen, den kaller vi, vi skal lage en funksjon som regner ut prisen etter moms. Altså etter at merverdiavgift lagt på, på en vare, ikke sant? Og merverdiavgift det ofte 25%. Når du går til butikken, kjøper en sjokolade, så har den en pris som... butikken har kjøpt inn for, men de legger på 25% som de må betale til staten. Det en moms, merverdiavgift, skatt. Og den kan vi, så vi skriver som i includes tax. Så tax navnet på funksjonen vår. Og den skal ta imot en eller annen pris. Sant? Altså, hva en varen var først, og så skal den regne ut hva prisen etter skatt. Okay. 57, ja. Jeg regner egentlig med at det kom til å være litt færre her I dag. Noen bare tar seg høstferie, så sånn det. Så vi skal regne ut en ny pris, og den sånn her. New price price ganger 1,25. Så hva gjorde jeg her nå? Nå definerte jeg en variabel inne I funksjonen. Og jeg skal snakke litt om dette med forskjellen på globale og lokale variabler etter hvert, men det kommer ikke I dag. Jeg skal se på det på mandag. Jeg vil bare introdusere funksjoner til dere, så dere skjønner konseptet, og la det synke inn I dag. Og så skal jeg fortsette på det til mandag. Okay. Så jeg har definert en variabel inne I funksjonen. Og den variabelen, den tar dette, denne parameteren, og så ganger den med 1,25, og så lager den I denne variabelen. Ok, så vi skal printe ut, vi starter med å printe ned. Og så skriver vi the new price after tax will be new price. Så nå har jeg I funksjonsdefinisjonen min nå, så sier jeg jeg har en funksjon, den heter includes tax. Den tar imot en eller annen pris, altså prisen på varen før vi legger på skatt. Og så regner jeg ut hva prisen blir etter skatt, og så printer jeg ut den verdien. Okay. Kjører jeg denne nå, så skjer det ingenting. Husk, nå har vi definert funksjonen vår, men vi må også nå har vi definert funksjonen vår, men vi må også kalle på den, ikke sant? Og det gjør vi sånn her.
Kjører vi den nå, så får vi en feil fordi at det står missing one required positional argument price. Altså, vi har prøvd å kalle funksjonen includes tax, men den krever at du gir den en verdi til å begynne med. Så hvis jeg skriver 100 her nå, så skriver den the new price after tax will be 125. Endrer jeg denne verdien, så får vi en annen verdi ut. Kult. Hvorfor ikke price formatert definert, regner jeg med du prøvde å si. Price her, det jeg tror du spør om hvorfor ikke den definert et eller annet sted, akkurat som en eller annen variabel? Altså, veldig gode spørsmål forresten. Altså, hvorfor har jeg ikke definert price-variabelen til et eller annet her oppe først? Jeg håper jeg skjønte det riktig. Hvorfor har jeg ikke definert den først? Jo, fordi når jeg definerer denne funksjonen her, så price her, denne price-saken, en, hva skal jeg si, den defineres når funksjonen defineres. Altså i bakgrunnen så settes denne variabelen price til et eller annet, ikke sant? Den setter opp denne variabelen price i minnet, men den bare for denne funksjonen her. Hvorfor den ikke settes opp sånn, det bare standarden på hvordan vi skriver det. Det vel det beste svaret jeg har på det, egentlig. Men, så price, disse parameterne, ikke noe vi trenger å definere først. Vi bare bruker de. Jeg kunne også skrive for eksempel, jeg kommer til det med flere argumenter. Kanskje det gir litt mer mening etter hvert. For nå, sånn det vi gjør det. Sånn det bare. Det alltid et morsomt svar å få. Sånn det bare. Ok, så vi kan jo også kommentere her da. For å gjøre det litt tydeligere. Calculate price after a 25% tax. Det det den funksjonen gjør. Hvor mange argumenter kan funksjonen håndtere? Så mange du vil. Jeg kan vise et eksempel med flere argumenter i også. Vi kommer til det nå. Så nå har vi sett det at vi kan bruke tall også som argumenter, ikke sant? Det har ikke noe å si hva disse forskjellige parametrene argumentene, parametrene. Så nå kan vi se på et eksempel med flere argumenter. Og det vi kan gjøre nå jo at vi, i stedet for bare hardkode og bruke denne 1,25 her, så kan vi faktisk lage en funksjon som lar funksjonskallet velge hvor høy denne merverdiavgiften sånn. Så hvis vi nå skriver, hva det jeg har kalt det her da, bare tax. Sånn. Altså, hvor mye skatt det vi skal legge på denne varen? Og så endrer vi denne her litt. Så den gir mening. Nå har vi brukt et komma her, og den separerer de to forskjellige parametrene som funksjonen kan ta inn. Så lenge du har nok ram, kan du definere så mange du vil, ja. Nettopp. Så neste vi kan gjøre, eller hvis vi prøver å kjøre denne koden nå da, så får vi en feil igjen. Fordi inktax funksjonen mangler et argument tax. Fordi vi har gitt den prisen, men nå har vi ikke gitt den hvor stor den skattepålegget Og da kan vi skrive 0,4 da, for å øke den 40% moms. Det veldig mye. Og så kjører vi den, og nå får vi en
ny pris. Endrer vi momsen her nå til 2, så ser vi at summen til slutt endrer seg også. Så vi kan legge inn flere argumenter, flere parametre. Jeg håper ikke det forvirrer dere at vi kaller dem parametre og argumenter. Det, bruk det om hverandre, dere gjør ingenting. Ok, så hittil så har vi tatt imot, vi har gitt funksjonen en input, men vi har ikke fått tilbake etter en eller annen output, ikke sant? Hvis jeg går tilbake til PowerPointen min, så kan vi se på denne lille tegningen her som jeg har laget. Den funksjonen, si for eksempel den includes tags, den tar en input. Hva den inputen? Det de to argumentene som vi gir til funksjonen. Altså prisen før skattelegging og hvor mye skatt. Ja. Det hjelper alltid å laste ned litt mer RAM hvis du trenger det, sier de i chatten. Ikke gjør det for dere, de av dere den, som kanskje hadde gått på det. Det. Da ber dere om virus. Ok. Så den funksjonen tar inn en eller annen input. Men vi har foreløpig ikke gitt noen output, og det skal vi gjøre nå. Ok. Og det gjør vi med denne return. Det return-nøkkelordet. Den ser sånn her ut. Return. Sånn skriver man den. Og hva det vi skal returnere? Jo, new price. Så i stedet for å skrive ut denne saken her, ja, for noe skal vi bare gjøre sånn, så returnerer den den nå, og hva vil det si? Ja. Hva vil det si at vi returnerer en verdi? Jo, vi kan sette opp en variabel. Vi setter opp en variabel, og den variabelen, den heter price new price kan vi. Og nå gir det kanskje litt mer mening hva jeg mener med at jeg returnerer en verdi. Ikke hør på dem, ikke last ned ram. Jesus. Ok. Så, når jeg kaller på denne funksjonen includes tax, så kjører den denne koden her, og så returnerer den den nye prisen. Så det vil si at når han har regnet den ut, så bytter han ut denne her med den nye prisen. I det tilfellet her så var det 180. Så han returnerer en verdi. Det outputen til funksjonen. Sant? Jeg håper det gjør det. Så når jeg skriver her nå da, new price, og kjører den, så skjer det samme som i stad, men funksjonen har returnert verdien i stedet for å printe den ut direkte i funksjonen. Og igjen så kan dere spørre, er det nødvendig at vi skrev den ut her i stedet for inni her? Det for eksempelet sin skyld. Når dere kommer inn i større eksempler, så dette mye mer nyttig at det returnerer noe, ikke sant? Denne int eksempelet som vi brukte tidligere. Når jeg skriver int, sånn, denne konverteringsfunksjonen, den som oversetter en datatype til og prøver å oversette den til et heltall, den returnerer, den bruker denne return-funksjonen, returnerer heltalsversjonen. Sånn. Den skriver den ikke ut her, men den returnerer den så vi kan bruke den i videre utregninger, ikke sant? Og så kan vi se på dette med default-verdier. Kanskje, ja, nå klokka 5 på. Jeg tror vi tar pausa nå. Nå har jeg, det et bra sted å stoppe på. Og så skal vi
gjør et litt morsomt eksempel etterpå. Så nå har vi sett på def, argumenter, return og kalle på en funksjon. Og så etterpå så skal vi lage en sånn hundeår til menneskeår kalkulator, eller kall det hva enn du vil. Den skal oversette. Alright. Da tar vi et kvarters pause, da er vi vel tilbake sånn rundt 10 over da.
uro igjen. Prøver ut en ny te, en appelsinsmak. Veldig spesielt. Jeg ikke veldig politisk av meg vanligvis. Jeg skal vel egentlig ikke si meningen min her. Men jeg hørte i morgen, jeg vet ikke hvor sant det at det i morges, at Trump hadde akkurat fått covid, så det var litt interessant da. Jeg vet ikke hvor sant det dere får sjekke det ut selv. Fikk det på melding. Ja. Så vi skal se på denne hundår til menneskeår kalkulatoren vår. Men først skal jeg vise dere hva default verdi er. Jeg kan la... Jeg skal oppsummere litt først da. Hva det vi gjorde her? Vi definerte en funksjon. Den funksjonen heter includeTax. Ja, det stemmer visst, sier folk i chatten. includeTax. Den tar imot to parametre, price og tax. Så bruker den de to parametrene til å regne ut en ny pris. Riktig blir variablene i funksjonen definert i programmet vårt når vi kaller på funksjonen, og det stemmer. Det vil si variablen price blir satt til verdien 150, sant? Ja. Ok. Men hva hvis jeg nå, jo så har jeg returnert den verdien, og så har vi lagret den verdien i denne new price variablen her. Og så jeg vet ikke om jeg skal si noe om det, men her ser du at nå har jeg laget en variabel her oppe som heter new price, og en variabel her nede som heter new price. For å bare vise dere at det to forskjellige variabler. Sånn. Sånn. Det to forskjellige variabler. Den ene en lokal, det vi kaller for en lokal variabel, som bare kan brukes inn i denne funksjonen. Og den andre en global variabel som kan brukes i programmet ellers. Men disse skal jeg snakke litt mer om senere. Forskjell på global og lokal variabel. Ok, ok. Så nå skal jeg, hva hvis? Jeg vil sette denne tax-verdien til en eller annen default-verdi. Altså, jeg har muligheten til å gi den, sende med denne tax-verdien her, men jeg må ikke, og hvis jeg ikke gjør det, så blir den satt til en eller annen default-verdi. Så hvis vi prøver å gjøre det nå, hvis jeg skriver her, er lik 0,25, så skjønner du det, at da kan jeg faktisk la være å si, nå får vi en eller annen feil her oppe, unexpected spaces around key, ok, da vil jeg ikke at jeg skriver det da. Sånn, ingen feil. Nei. Da kan jeg faktisk la være å sende med dette argumentet, tax. Fordi tax er allerede satt til verdien 0,25. Men jeg kan, så hvis jeg kjører den her nå, så ser vi at hvis jeg, ja det kanskje litt tydeligere hvis det 100, så ser vi at den ble lagt på 25%. Fordi tax, den bare 0,25 ved default. Men hvis jeg vil ha en spesifikk annen tax, altså skatt, moms, MVA, merverdiavgift, whatever, så kan jeg skrive det her. Og da overskriver den verdien til variabelen tax til 0,5. Og da så vi at den ble lagt på 50 kroner til. 50% ekstra. Så da skriver vi over denne default-verdien. Så da har vi sett default-verdier i funksjonsparameter. For å snakke fancy. Så, nå skal vi starte på denne
human to dog calculator. Og vi skal bruke, i det eksempelet her, så skal vi også trekke ut funksjonsdefinisjonene, sånn som det ble spurt om i chatten. Legge de i egne kodebiblioteker. Så, først så kan vi starte med å kommentere litt, bare for å liksom skjønne litt hva det vi driver med. Vi skal regne ut dog to human years. Og hva betyr det? Altså, en hund har jo ikke et like langt liv som et menneske, vanligvis, gjennomsnittlig. Og på grunn av det så eldres de, altså de eldres raskere enn mennesker, så det finnes en formel som basert på hvordan visse tenna til hundene for eksempel eldres i forhold til mennesker og sånne ting. Og da kan man liksom få en idé om hvor gammel dette dyr hadde vært hvis det var et menneske. Så da har vi liksom en mer intuitiv tankegang om hvor gammel dette dyret er. Det det vi prøver å regne ut. Og formelen for det? Jo, den har jeg faktisk her. Ta-da! Er det bra? Ja. Ser dere det her? Her står det. Human years. Der bare noe jeg har funnet på nett. Det formelen tydeligvis for å regne ut her, ikke sant? Human years, altså den nye verdien vi skal regne ut, 16 ganger den naturlige logaritmen til alderen til den hunden, pluss 31. Og denne naturlige logaritmen her det ikke noe å være redd for det finnes allerede funksjoner. Funksjoner, se hva vi gjorde der, som vi kan bruke til å regne ut den naturlige logaritmen. Vi må ikke vite akkurat hvordan vi gjør det. Husker dere det her med abstraksjon? Vi bare trenger å vite hva funksjonen, den naturlige logaritmefunksjonen, gir oss, og det jo resultatet av den naturlige logaritmen til inputen. Bable jeg mye, kanskje, men... Ok, så jeg kan skrive formelen på nytt her, da, sånn så dere ser den bedre, kanskje. Og den sånn her. Years lik 16 ganger den naturlige logaritmen til, og det kanskje noen har vært borte i matte og sett på logaritmer tidligere, noen har ikke det, men det altså en matematisk funksjon som vi gir den en verdi inn, og den gir oss en verdi tilbake. Det alt dere trenger å vite om det egentlig. Det bare formelen for å regne ut hundår til menneskeår. Åh, beklager. Beklager. Ja, det måtte skje i dag også. Ok, Ellen. Koden, skjermen, oi. Ja. Så denne Ellen-saken bare... jeg har bare kommentert og skrevet formen her, ikke sant? Ja. Jeg bare en mann. Poenget mitt var at Ellen, du trenger ikke vite akkurat hvordan Ellen fungerer. Dette formelen for det vi skal gjøre. Plus 31. Det formelen vi skal bruke. Og vi kan starte da med å definere en... vi kan starte med å regne det ut direkte. Age. Human years. Er 16, og det her da bruker vi denne formelen som vi har her. 16 ganger, og så har vi en funksjon som heter log, og den bruker den naturlige logaritmen. Og den ligger i math-modulen. Kan vi se hva den gjør hvis jeg... math-log. Så den må vi importere. Import math. From math import log, gjorde den automatisk. Så for å bruke denne log-funksjonen, så må vi importere den fra math-modulen.
Och vi ska ta in en vi ska ta en age dog years hvis vi starter med at hunden 4 år gammel da. Og da skal vi ta age dog years pluss 31. Så nå har vi bare brukt formelen for å regne ut det her oppe. Trenger ikke å vite hvordan denne loggen fungerer, selv om hvis jeg går inn her så kan du se mer om hvordan den fungerer. Men den gir oss tilbake en verdi. Ok. Den returnerer en verdi, en output. Men, så dette jo greit. Vi kunne jo bare gjort det sånn, og så kunne vi skrive age human years. Så der har vi på en måte løst det programmet, selv om det voldsomt kommatall der. Men hvis vi vil trekke ut det her nå da, og si at vi skal løse dette problemet for 10 forskjellige hunder, da det greit å ha det som en egen funksjon. Da definerer vi vår egen funksjon, og den skal hete dog to human. Finnes kanskje mer logiske navngivning, men det var det jeg valgte å kalle den. Og da kan vi døtte denne logikken som vi har laget her inn i det kodeeksempelet. Og i stedet for å hardkode, jeg har kanskje ikke sagt hva det betyr å hardkode, og hardkode betyr å sette en verdi i koden vår direkte. Vi lar ikke brukeren for eksempel gi oss en verdi, eller vi tar ikke inn en eller annen verdi et eller annet sted. Hardkode betyr å bare si i koden min, den 4, i stedet for å ta imot en eller annen input. Så det, denne verdien 4 hardkoda. Den ikke dynamisk. Så vi kan gjøre sånn i stedet. Så når vi kaller funksjonen, så setter vi den verdien. Sånn? Og den skal returnere denne age human years. Så, hvis jeg nå kaller, jeg har en eller annen hund som heter Fluffy, og så kaller jeg på funksjonen min, dog to human, og så sier jeg at hunden min 3 år gammel, og så printer jeg ut det den returnerer, Fluffy. Se at Fluffy 48, hadde vært 48 år hvis Fluffy var et menneske. Ja. Jeg glemte jeg ville skrive age in dog years. Bare for å gjøre ferdig den. Ok. Så ber den mellom 2 spaces og greier da. Sånn. Nå får vi ikke noe styling-problemer. Hva kan vi gjøre videre nå? Vi kan jo runde av dette tallet først og fremst, så vi trenger ikke å ha den så stor. Vi kan faktisk bare gjøre den til et heltall. Sånn. Vi sier verdien til den her, gjør den til et heltall, og da bare fjerner den alle desimalene etterpå, ikke sant? Så vi runder den til nærmeste hele år. Kjører vi koden, så hunden 48 år. Vi trenger ikke å ha 48, et eller annet år. Det unødvendig. Så skal vi se, hva kan vi gjøre nå? Jo, for å vise da at det her nyttig, så kan vi nå skrive for eksempel at jeg har en annen hund da, som heter Barky, og den jo en annen alder, ikke sant? Og da kan jeg si at den 9 år gammel. Og så kan vi printe hvor gammel Barky også. Han 66 år gammel. Legg merke til at vi trenger ikke å vite denne funksjonsdefinisjonen her. Vi må ikke vite hva den gjør, men det hadde vært greit å vite
roughly hva den gir tilbake og hva den forventer av input. Det egentlig det eneste vi trenger å bruke for vite for å bruke en funksjon. Og for å si noe om hvordan den fungerer så bruker vi noe som heter docstrings og de skrives sånn som det her. Tre quotation marks. Legg merke til det at når jeg trykker enter her nå, så autogenererer den faktisk noe av det som bør være I en docstring. Og en docstring brukes oftest I inne I en funksjon eller en klasse for å si noe om hva det denne funksjonen eller klassen gjør, hva den tar inn, hva den returnerer, hvordan den fungerer. Så hva det den egentlig tar inn? Vi kan si for eksempel parametere, denne ID age dog years, hva den parameteren? Så for de som skal bruke denne funksjonen senere, så det veldig greit at vi har dokumentert funksjonen vår på den måten her. Og da skriver jeg for eksempel the dogs age. Og den, denne funksjonen, den returnerer the dog's age in human years. Se, det egentlig det eneste vi trenger å vite om denne funksjonen, men det også greit å si litt mer om hva det den gjør da. Vi kan si dog to human years converter the result is rounded to a full year. Så. Nå har vi altså dokumentert denne funksjonen vår også. Så det en docstring, det det vi kaller den. Kan vi lukke den her av hvis vi vil ha det litt mer ryddig. Ok. Så lovte jeg at vi skulle flytte den ut til sin egen kodemodul, så vi kan gjøre det nå. Her oppe så høyre vi klikker vi på prosjektet vårt, så trykker jeg New Python File. Og den kaller jeg for eksempel year converter. Eller year convert, eller ja, et eller annet sånt. Year converter. Kaller jeg det. Og I denne year converten så flytter vi hele denne funksjonen vår. Vi trenger ikke å ha den I koden vår I det hele tatt, vi bare flytter den ut til sin egen modul. Kult. Nå får vi et problem, fordi at log sier jeg har jo ikke importert noe, så den import math-saken her, den må vi også flytte til denne modulen. Sånn. Ingen problemer. Der. Så nå har vi laget en egen modul, hvor vi har definert funksjonen vår. Også I kodeprogrammet vårt, så prøver vi å, altså I skriptet vårt her, så prøver vi å bruke denne funksjonen som vi har definert I den andre modulen. Men jeg vet jo ikke, her står det, hvis jeg trykker på den her nå, vi får noe feil her oppe, så da står det unresolved reference dog to human på linje 5. Linje 5 her. Og det fordi at den vet jo ikke hva denne dog-to-human-funksjonen fordi vi må importere den herfra. Det kan vi gjøre. Så, from year convert, import dog-to-human. Og nå fungerer koden vår igjen, og vi kan kjøre den. Hey. Så se hvor ryddig koden vår ble nå. Nå har vi ikke denne logikken til denne funksjonen som kjører I en eller annen, som kjører flere ganger I koden vår. Og se hvor ryddig det blir og hvor bra det implementerer dry-metoden, ikke sant? Dry-prinsippet. Vi skriver ikke koden vår flere ganger. Vi har bare definert den I en funksjon, og så bruker vi den funksjonen når vi trenger den koden. Sant? Noe annet jeg har misset da? Det grei å stille spørsmål hvis det noe dere ikke har skjønt så langt. Så skal jeg prøve å svare på de.
Jeg skal følge med på chatten litt da. Skal vi se hva som skjer hvis jeg har en hund som kjempegammel da. Kaller den, Ronja. Dog to human, og denne hunden nå 13 år gammel da. Og så må vi selvfølgelig printe den da. Ronja. 72 år. Ok. Så nå håper jeg at dere har skjønt dette med funksjoner. Hva en funksjon? Altså det en kodeblokk. Vi går tilbake til PowerPointen vår, så hopper vi litt tilbake til den definisjonen jeg skrev her. En funksjon en blokk med kode som kjører når man kaller på den funksjonen. Vi har gjort funksjonskall, vi har definert funksjon. Man kan gi en funksjon input, kjent som parametere eller argumenter. Og funksjoner kan også returnere resultater. Kan, men må ikke. Og da bruker vi denne return, dette return-nøkkelordet. Og funksjoner finnes, det aller meste jeg går gjennom i det faget her, selvfølgelig finnes i alle programmeringsspråk. Det litt ideen med det faget her. Dere skal lære programmering som dere kan bruke og ta med dere til andre programmeringsspråk senere. Og funksjoner liksom en sånn ting som alltid der. Noen ting endrer seg fra språk til språk. Funksjoner alltid med. Vi har sett på def nøkkelordet, vi har sett på hva argumenter vi har sett på denne return nøkkelordet, vi har kalt på våre egne funksjoner, vi har lagt de ut i våre egne kodemoduler, og her en liten sånn teknisk ting til slutt som jeg kan ta med, og det at denne verdien her en parameter, og denne verdien her nede et argument. En parameter variabelen som står skrevet inne i parentesene her i funksjonsdefinisjonen. Det parameteren. Et argument verdien som sendes med funksjonen når funksjonen kalles. Det argumentet. Det ikke sånn kjempeviktig kanskje, men det det, den tekniske definisjonen på hva argument og parameter. Ok. Da jeg ja. Da jeg ferdig for i dag. Jeg har gått gjennom temaene jeg skal. Dere som vil være igjen nå, skal jeg svare på litt av spørsmål. Jeg skal se på kanskje gi dere litt av tips om denne oppgave 6, var det spørsmål om her. Jeg har litt tid til sånne småtterier som det nå. Så dere som ikke føler dere trenger noe hjelp med Oblig 3 eller sånn, dere ferdig for dagen. Ha det bra. Skal vi se. Jeg går litt tilbake opp i chatten her og ser hva det var stilt spørsmål om. Jeg logger meg inn på den andre PC-en min. Spørsmålet var, kan du gi et hint? Jeg går helt til toppen her, så kan vi gå litt gjennom det her til sammen. Angående oppgave 5 og 6, oblig 3 regner jeg med, kan man kopiere koden fra oppgave 5 og bruke den i oppgave 6? Skal vi se. Jeg skal bare åpne obligen her. Nei, det var løsningsforslaget. Det var dumt om jeg åpnet løsningsforslaget for dere. Se hva på YouTube og greier. Ja. Oppgave 5. Her skal jeg lage et handlelisteprogram, ja. Stemmer. Programmet skal først skrive ut hvilke valg brukeren har. Deretter skal brukeren kunne skrive ut skrive inn kommandoer. For å legge til elementer i handlelisten, slette elementer fra handlelisten, skrive ut hele handlelisten eller avslutte programmet. Programmet skal gå i en evig loop med helt til brukeren stopper programmet. Et tips
Om en måte å gjøre dette på finner dere på side 118 og 119 i boka. Der finner dere et ganske bra tips om hvordan dere løser dette med evige løkker og brukerinput. Eksempel på kommandoer har jeg gitt dere der. Jeg har til og med gitt dere et lite tips om oppgave 6, var det vel, i selve der dere innleverer oppgaven. Og spørsmålet ditt var, kan man kopiere koden fra oppgave 5 og bruke oppgave 6? Ikke helt vel, fordi, nå skal jeg se på koden min som jeg gjorde der da. Der er oppgave 5 og der er oppgave 6. Så i begge tilfeller så trenger dere jo en evig løkke. Så det er riktig, sant? Så dere trenger en eller annen løkke som programmet kjører i. Dette med at dere må ta brukerinput, det er jo typ det samme, sant? Men denne, hvordan denne lista, menyen og shopping cart og sånne ting er strukturert, er vel litt forskjellig. Så dere kan ikke bare ta blåkopi, oppgavene er litt forskjellige, men ta gjerne litt inspirasjon fra oppgave 5 med dere videre til oppgave 6. Det er vel det jeg kan si om det. Neste spørsmål var det. Kan vi få et hint? I henhold til oppgave 6 i oblig 3, angående å hente ut verdier i listen med dictionaries. Jeg har svart. Hente ut verdiene. Jeg ga et hint om hvordan dere kan strukturere det. Det står jo for så vidt i oppgaven nå. Men jeg ga et hint om hvordan dere kan sette opp denne menyen i oppgave 6. Det står lenger opp i chatten. Og fra den så skal dere jo lese ut, si for eksempel at dere skal, i begynnelsen skal dere jo loope gjennom hele denne lista, og så skal dere skrive ut hele menyen, sånn så brukeren vet hvilke valg han har. Og da kan du bruke en sånn for in-løkke, for eksempel, og gå gjennom hvert element i menyen. Bruk gjerne denne get-metoden til dictionaries, til å hente ut en og en verdi fra de forskjellige dictionariene. Det er vel et godt tips å gi om den oppgaven. Ja. Har jeg noen flere spørsmål til slutt her nå da? Takk for fin forelesning, det liker jeg å høre. Takk for god feedback. Masse kommentarer om at jeg hadde feil skjerm oppe. Så litt, ja. Det er bra, jeg ser dere hjelper hverandre i chatten også. Jeg håper Discord-rommet kanskje også er en sånn, et sted dere kan diskutere dere imellom. Alright. Da sier jeg ha det bra. Håper dere har en fin fredag videre. Herregud, er det fredag allerede? Ja, ja.